veldig fint. Jeg har gledet meg masse, og jeg har vært litt spent på hvordan utstillingen blir. Hva ville du bli når du var liten? Oi, hva ville jeg bli da jeg var liten? Jo, jeg tror kanskje at jeg ville bli brandmann. Det tror jeg kanskje. Og så hadde jeg... Det litt forskjellig. Jeg hadde lyst kanskje til å bli fotballspiller en stund. Som jeg ville bli. Du ville? Hvorfor ville jeg bli forfatter? Det var kanskje fordi jeg hadde lyst til å prøve å lage en fortelling. For det hadde jeg lyst til å prøve. Og så, da var jeg blitt så gammel at jeg hadde fått barn selv. Jeg husker jeg fortalte deg at jeg har tre pojker. Ja. Så da hadde jeg lyst til å kanskje lage en fortelling til dem. Men jeg husker da jeg var barn, da jeg var på deres alder, så var jeg også veldig glad i å lage sånne fortellinger, å tegne og skrive i en liten bok. Lage meg en liten bok som jeg kunne skrive nesten som en dagbok. Så jeg gjorde det da jeg var barn også. Ja. Hvor lenge har du jobbet med at du har forfattet? Jo, det kan jeg si ganske nøye, fordi det 10 år. 10 år siden den første boka mi kom. Og den het Den gamle mannen og valen. Og det akkurat 10 år siden nå, i mars. Hvorfor får du alle dine ideer? Oi, oi, oi. Hvor kommer ideene fra? Det sånn som jeg lurer på av og til. Men hvor er det ideene kommer fra når dere får ideer da? Har dere tenkt på det? Det ikke så lett å si. De akkurat som de kommer, akkurat som de kommer liksom ut av sånne sprekker i veggen. Eller faller ned fra himmelen. Ah, tenker du så det? Nei, jeg vet ikke. Men akkurat hvor ideene kommer fra? Egentlig så tror jeg at de kommer mens jeg jobber. Jeg har ikke noen sånn veldig god idé før jeg skal starte. Men så kanskje har jeg en tanke om noe som jeg har lyst til å undersøke. Det sånn fin ting at jeg har lyst til å undersøke noe, eller kanskje jeg kom til å huske på noe, eller jeg så et... Kanskje en gang, jeg husker jeg så en jente som hang opp ned i en sånn huske. Og da tenkte jeg at, oi, det var rart å se ting opp ned. Og så fikk jeg lyst til å lage en fortelling om å snu ting litt opp ned. Og så begynner jeg bare å jobbe der også. Og så håper jeg kanskje det kommer noen ideer mens jeg jobber. Gjør du din kunst? Jo, det kan jeg prøve å fortelle. Jeg jobber på datamaskinen. Først så skisser jeg og lager litt notater på papir. Jeg skriver kanskje litt og lager noen sånne raske skisser. Og så setter jeg meg med datamaskinen og så begynner jeg å klippe og lime, sette sammen biter og flytte litt rundt på de. Og kanskje legge til noen farger, altså prøve litt andre farger. Hvor lang tid tar det å gjøre en bok? Det er veldig forskjellig. Men jeg bruker ganske lang tid, fordi det tar så lang tid når jeg klipper og setter sammen alle bitene, så jeg bruker kanskje omtrent 1 eller 2 år på å lage en sånn en bok. Hva skal man tenke på når man gjør en berettelse? Oi, for et fint spørsmål. Det var et godt spørsmål. Vet du hva jeg tenker på? Jeg har ikke svar, fordi det sikkert veldig forskjellig hva forskjellige forfattere tenker på, men jeg tenker på hva er det jeg har lyst til å lære noe om? Eller hva er det jeg er nysgjerrig på? For meg er det en fin ting. Hvis dere skal lage en fortelling, tenk på det. Hva er det jeg er litt nysgjerrig på? Eller hva er det som jeg har lyst til å utforske og finne litt ut av? Hvis man er litt nysgjerrig på noe, da er det akkurat som man har en sånn egen sånn liten motor inni seg. Og da kan man bruke kanskje lang tid på å jobbe med noe, fordi man føler at det er noe som man lærer selv da. Så for meg er det viktig å tenke på hva jeg er nysgjerrig på. Nyfiken, er det det som er det svenske ordet? Det tror jeg er riktig. Det heter nysgjerrig på norsk. Nyfiken. Så hvis man er litt nyfiken, så er det en fin start.